Ja, jeg heter Atle og er født i Sandvik i Indre Billefjord. Og kan norsk-samisk. Og norsk var hjemmespråk. Men samisken kom blant annet når vi var på besøk hos folk, og når jeg lekte med kameratene da, som ikke kunne norsk, eller snakket dårlig norsk da, for å si det pent, så var det samisk. Det var det som var hovedspråket da. Og mamma var jo, hun snakket jo kvensk, så hun var trespråklig. Og sammen med søsknene mine, så gikk det på norsk. Vi snakket stort sett norsk hjemme. Men alle de søstrene mine var også samisktalende. En av søstrene mine jobbet i samisk barnehage i Lakselv. Det gikk på norsk hjemme. Mellom søsken og foreldre, så var det norsk. Og det er det den dag i dag også. Når de snakket seg imellom, din mor og din far? Ja, så gikk det, når de snakket seg imellom, da pratet de samisk. Og hadde jeg vært født opp i Lakselv, så hadde jeg nok ikke kunnet samisk. Men jeg er født her ute, og her var det, du var nødt til å kunne samisk. Som sagt, med de her, når man var ute med kameratene. Og samme var det også, når man for på besøk til folk, så var det var samisk som var hovedspråket. Det gikk på samisk, uansett. Det var sjelden det gikk på norsk. Da måtte det være noen som ikke kunne samisk. Det gikk stort sett på samisk alt. Trolldomsund, Kolvik. Så var det her i Billefjord gikk det igjen mye på norsk. Mange plasser. Det var ikke den samiske. Men i Kolvik, Dalen og så innover mot Gåradak og der, så vi snakket bare samisk. Sånn når jeg var på besøk hos folk. Hva du selv tenker som var grunnen til at dine foreldre snakket norsk til dere? Ja, det er min tanke, at det var jo det her såkalte fornorskingspolitikken som de drev med da. Som de gjorde, det var helt feil. Hvor de ble tvunget til å lære norsk. Og hvis de ikke kunne norsk, så, jeg vet ikke, de kunne nesten bli banket og sånt. Det var derfor pappa gikk inn for at vi måtte lære norsk. Det er min mening. Jeg spurte han aldri. Hverken mor eller far. Men det liksom jeg har tenkt sånn av stillhet. For de hadde jo ikke, de som ikke kunne norsk og gikk på skole, jeg har sett mange filmer og sånt og hørt, de hadde ikke det greit. På grunn av språket. Det er på grunn av språket alt. Og det er vanskelig sånn når du ikke kan språket. Du sitter der bare som og kikker og ikke skjønner noe. Det er veldig vanskelig. Når du gikk på skole, gikk du på norsk eller samisk? Hadde dere samisk undervisning? Nei, det var aldri, samisk som en undervisning. Jeg hørte aldri om det. Og aldri lest om det da jeg gikk på skole. Det er nå i denne moderne tid det kommet. Ja, det var hverken sånn sidespråk eller noe sånt. Ikke som jeg kan huske. Det gikk på norsk her, det gikk på norsk i Lakselv. Det var kun det. Og du har også bodd på internat? Jeg har bodd på internat, og der, jeg kan ikke si at jeg opplevde noe sånn. Var du gammel eller noe? Fra 1. klasse til 7. klasse her. Jeg bodde 7 år på. Bodde dere langt ifra hjemmet? Det var nå vel 5 kilometer, mener jeg det var. 5 kilometer hjemmefra? Ja. Og da var det var å gå til skolen, og en del som går på ski.
Ikke var det brøyta vei dit til Sandvik da. Og hvis han hadde sånn postkontor hjemme med Sandvik, så kunne vi få sitte på med hest. Jeg tror det skjedde en gang. Hesteskyss hit oppe på bakken her. Var det fra mandag til fredag, eller hvordan var det? Det var fra mandag til fredag. Men jeg mener å huske at vi gikk også i førstinga når vi begynte på skolen. Så gikk vi også lørdagen, frem til klokka, jeg tror det var 1. Mener jeg å huske. Men så var det jo da også, jeg mener vi hadde mye fri da. Det var jo gå noen uker på skolen, og så var det fri. Hvis jeg ikke husker feil. Var det mye reindrift her da, på sommer? Her var jo det var jo, vi hadde ikke noe kontakt med reindriftsutøvere. Men det var rein i Sandvik som var på sommerbeite. Men aldri at vi hadde noe problemer med reindriftsutøvere eller noe sånt. Så dere lekte aldri med barn? Nei, vi lekte ikke med de barn. De har som regel, jeg vet, de har hatt oppe i Snekkernes. De her er fra Karasjok, antifolk. Det er der de har holdt hus. De har reinbeiteområdet her. Sandvik og Gårdakhalvøya. Men aldri vi lekte ikke med dem. Og jeg tror ikke de andre heller gjorde det. Jeg har aldri hørt. Var dere noe ute på sjøen og fisket? Ja, det var vi. Det var, jeg husker i 8. klasse vi brukte. Og da levde de onklene mine ned i Sandvik, og da gikk det på samisk. For de kunne ikke norsk. De kunne bare noen få ord norsk, og det var ikke nok. De lærte aldri norsk. Min bestefar og de 2 brødrene til pappa. Han tredje broren, Jonathan Kove, han kunne norsk. For han jobbet jo i Lakselv som jeg tror var regnskapsfører. Så han snakket norsk. Men de pratet igjen, pappa og onkel Koven, de pratet samisk, sier meg. Tante Louise. De pratet samisk. Det gikk bare på samisk. Men som sagt, de onklene, jeg husker han Peter, vi brukte ro på sjøen. Og fiske, hente kokfisk, da det var fisk i fjor. Men det gikk på samisk alltid. Hele tiden. Men det var mye fisk her før? Ja, her var det masse fisk. Det var ikke problemer å hente kokfisk. Sommeren også, det var på Nesset borte for meg. Der hentet de seg middag. Det var bare et lite øyeblikk. Sånn her. Alt er bare eventyr. Stor seg var det. De her. Var det mange som drev og fisket da? Ja, her var det mange fiskere her. Og da de bruket var her, det var jo stor drift. Altså her i Billefjord. Begynte på 70-tallet. Det var jo de hadde jo sjøvær på en par tonn, halvannet par tonn, nesten så å si hver dag. Og det var med lina og garn. Ja, det var bare ute i fjorden? Ja, det var bare her ute i fjorden. Og de leverte her. Og i 74 så tok de også han Olaf Bull, det var jo han som hadde Repvåg. Tok han også ut i Oldefjorden, imot. Og jeg jobbet der i 8 uker på våren da. Garnfisk. Det var uhorvelige mengder som kom på land. Så nå er det egentlig torsk hvis du skal ha. Så er det vel fra Smørfjorden og utover mot Repvåg. Du må såpass langt ut. Innover hit er det helt dødt. Som sagt, det har vært innsig her sommeren for en par år siden, hvor de fikk store torsker inn med Gåradak med en grunna som heter Gæders. Hørte Hans fortalte. Men det var også bare en liten stund, så er de borte igjen. Hvorfor, vet jeg ikke. Har det vært laksefiske? Ja, vi hadde lakseplass.
Laksenot hadde vi, og det var en veldig god plass. Jeg har rodd en god del kilo laks på land. Og det var artig, det. Er det lenge siden? Ja, det var på... vi begynte å være på 70-tallet og langt utover 2000-tallet. Så hadde vi laksebruk. Var det mange som drev med laksefisk? Her var masse. Her var mange. I antall vet jeg ikke hvor mange, men det var mange. Det var nesten på hver nest var det laksegarn ut. Eller laksenot. Og de rodde laks på land. Alle fikk. Og nå er det bare, det er ikke mange igjen. Og det der, det dør ut av seg selv. Så ekspertene skal ikke frykte for det. Akkurat der. Det er ikke mange laks som fisker laks igjen. Og de unge, de kommer nok ikke til å overta. Ikke den biten der. Jeg vet, det er ganske tungt arbeid med de nøttene. Det skal renskes, og det skal trekkes. Og så er det jo også innskrenket så mye nå. Det er jo i slutten av juli så slutter laksesesongen i sjøen. Før var det til 5. august. Vi hadde ikke noe, ikke som jeg kan huske, vi hadde ikke noe samisk undervisning på skolen. Hverken her i Billefjord eller de 2 årene jeg gikk i lakser. Altså samisk, det var ikke, jeg tror ikke det var valgfag i det hele tatt. Mener jeg å huske. Hvordan var det å vokse opp i et trespråklig samfunn? Nei, det var veldig greit. Det var veldig greit. Når jeg kunne 2 språk, altså samisk og norsk. Og mamma snakket aldri kvensk hjemme. Det var bare som vi kalte Margrethe Persen i Børskjær. Altså, vi kalte henne for tante Margrethe, siden hun var så nær slekt. Og da pratet de bare finsk. Og så de andre børskjærværingene når de kom, så gikk det mye på, ikke finsk, men kvensk. Da gikk det mye på kvensk. Og når børskjærværingene brukte fortelle at mamma, hun snakket flytende kvensk, helt rent. Ja, de var imponert. Ja. Så, nei, det er veldig greit å vokse opp i en trekulturell familie. Det var ikke noe problemer. Vi hadde den norsken hjemme, som det gikk på. Men så, ikke sant, når de også fikk besøk av de her nære naboene i Sandvik, så da gikk det mye på samisk. Igjen. Sånn når de hadde besøk. Det gikk på samisk da. Ja. Gikk det noen ganger på kvensk? Ja, som jeg sa, når de her børskjærværingene kom. Da gikk det på kvensk? Da gikk det mye på kvensk. Ja. For det var stort sett kvensk det de pratet da. Skjønte du noe av samtalen? Nei, ikke den biten der. Det var veldig vanskelig. Når man ikke hadde lært språk, ikke sant, så står man temmelig fast. Ja. Det var selvfølgelig noen ord som hadde sånne samiske. Det var bare vridd på litt sånn at det hørtes ut som kvensk. Som jeg kanskje skjønte. Men ellers så gikk det var ren kvensk, og det var... Da heter det vel finsk. Tror jeg. Nei da, som sagt, det har vært greit å vokse opp i en trekulturell familie, eller trespråklig familie.